skal vi gå i gang med forsøket med spalting av sukrose. Først jeg skal gjøre det å lage Fehlings-løsning i en av plastkoppene. Fehlings-løsningen består av like volum av to løsninger, Fehlings og Fehlings. Thank you.
tror vi stopper opptaket her, og så kan vi vel konkludere med at fortynnet Fehlings-løsning fungerer også bra i sånne forsøk. Hvor mye fortynnet? Kanskje ikke alt for mye. Vi tilsatte jo mer av den fortynnet løsningen i det her FF-glasset enn i de to andre, der vi tilsatte konsentrert Fehlings-løsning. Så fortynnet Fehlings-løsning virker, den er jo da mindre farlig. Du ser ikke samme graden av fargeforandring, men fargeforandringene kommer. Du må kanskje vente litt lenge på grønnfargen, men som du ser nå, så på slutten her, så har du brun farge i begge glass, både for konsentrert og for fortynnet Fehlings-løsning. I blindprøven så ser du ingen reaksjon. Det var det. Skal vi bare vri den her litt til siden, sånn at du kan se også fargen til den konsentrerte Fehlings-løsningen.